svenske radion Kongekursen. Det klokka gjør nærmest i 17:30, og akkurat nå det ny tid for ny musikksjef. Sjef. Du er sjef. Sjef. Og det ekstravagante ansvaret, det faller på Erlend Tveiten. Og Erlend har tenkt som så, ok, det er med helg og fri og fredag. Det er kanskje musikken, derfor har han tatt ansvar med disse. Og blant annet, det var ikke det.